Ja, så har det blitt mandag, 19. mai. En dag som startet utrolig kaldt. Helt over skyavarder. Så jeg tror ikke det var mer enn 25 grader de første timene. Aldri på noe tidspunkt har vi hatt så mye som 30 grader i dag, så det er en kald dag og fremdeles skyer. Og i morgen skal det bare bli mye verre. I morgen skal det komme enda mer skyer. Temperaturen skal enda lengre ned. Og på onsdag så truer de med regn. Det er jo helt sprøtt. Altså, vi er jo i Merida, det kan ikke skje. Jo, det kommer til å skje. Det er helt sprøtt. Det verste av alt er at vi har gjester fra Norge. Og så kommer det drittværet nå. Og så på toppen av det hele så hører han om Arbeiderpartiet på radioen. Han der han er Støre, altså. Hva verden, altså. Han må jo ta et oppgjør mot NRK, med NRK, eller med kringkastingsmonopolet. Altså, farenskapet til Arbeiderpartiet, Åse Kleveland og hele opplegget, altså. Arbeiderpartiet er farenskap. De har ødelagt livet mitt. Sånn er det bare. Ødelagt hele livet mitt. Tatt fra meg og endret hele livsverket vårt. Sånn er det bare. Faren ta Arbeiderpartiet. Ha en fin dag.